Jeg støtter OAC fordi at jeg ser at det arbeidet de gjør er veldig viktig. Å dele evangeliet ut med mennesker på gater og torg som gjerne ikke hadde fått hørt det på en annen måte. Og Jesus er veien, sannheten og livet. Og det er veldig viktig at Jesu navnet blir holdt høyt, at det blir gjort kjent for flest mulig mennesker. OAC gjør et veldig viktig arbeid. Det er altfor få som går ut med evangeliet. Det gjør nettopp OAC. Og derfor blir jeg veldig glad i det arbeidet. Og Herren minner meg om at jeg skal gi til dette arbeidet. Vi må også bruke våre midler strategisk. Og dette er et viktig, viktig tiltak som gjør at andre kan få høre om Jesus og ha muligheter for å ta imot ham og få det nye livet.